President, vi har bak oss en lokalvalg med herlig oppslutning om Høyre sin politikk. Rundt om i hele landet har Høyre hatt en fantastisk framgang, og det er blitt mange Høyre-ordførere som nå er klare til å sette sin blå farge på hverdagen i Kommune-Norge. Det er et godt bakteppe for denne trontaledebatten. Innbyggerne ønsker bedre skolepolitikk, bedre omsorg og en optimistisk satsing på næringsutvikling og samferdsel. Det er tydelig at det nå er en kraftig høyrebølge på gang, og det ser vi også her i dag med en rød-grønn regjering som bruker masse krefter på å prøve å demme opp for dette. Høyre ser fram til et arbeidsår på Stortinget der vi skal bruke kreftene på å vise forskjellen på rød-grønn politikk og Høyre sin klare alternativ. Slik som i valgkampen skal vi snakke om vår egen politikk, og ikke bruke tid og krefter på å kritisere håpløs rød-grønn politikk. Høyre har ført en valgkamp med verdighet og raushet overfor politiske motstandere. Vi har tatt på alvor ønsket om et folkestyre som er bygd på respekt og toleranse. Derfor er det trist når de rød-grønne regjeringspartiene bruker denne trontaledebatten til å spre usannhet og rakke ned på Høyre sin politikk. Det er direkte pinlig å høre på representanten Terje Aasland sin påstand om at Høyre-politikk vil rive i stykker den norske modellen. Det er beklagelig at statsministeren og andre stadig gjentar sine feilaktige påstander om det de kaller høyresida sin uansvarlige skattepolitikk med titalls milliarder i skattekutt, noe som de påstår vil ødelegge mulighetene for å skape velferd. Historien viser at dersom en setter ned skattene til næringsliv og folk flest, så blir det større vekst. Næringslivet får større mulighet til å skape overskudd og fortjeneste. Det gir igjen flere arbeidsplasser og øker skatteinntekter til staten. Høyre ønsker å føre en politikk som skaper mer, ikke skatter mer. Høyre vil føre en politikk som legger til rette for et sterkt næringsliv som skaper verdier og trygger velferden. Kunnskap og konkurransekraft er nøkkelen til det. Høyre vil føre en politikk som gir kunnskap i skolen, der elevene får det aller beste grunnlaget for å klare seg resten av livet, og der læreren er det viktigste innsatsfaktoren for å få det til. Høyre vil føre en politikk som gir kvalitet i omsorgen, der styrking av kompetansen hos de enkelte tilsatte er nøkkelen for å oppnå det. Høyre ønsker å slippe alle gode krefter til for å styrke velferden. Det er ufattelig at Senterpartiet, Arbeiderpartiet og Sosialistisk Venstreparti ikke ser at ideelle og private institusjoner og frivillige organisasjoner skaper mye velferd for innbyggerne i landet vårt. Jeg vil utfordre disse partiene til å svare på hvorfor de så aktivt motarbeider de som på denne måten ønsker å være med på å videreutvikle velferden i landet vårt.